Ja, Knut, hvordan var det å være tilbake nå? Det var kjempedeilig å komme i trening igjen i dag. Jeg har gått og ventet på det noen dager nå. Se gutta, de var i bra shape, var godt humør og en flott trening. Ja, fikk du inntrykk av at de har trent bra i ferien? Ja, det var et veldig godt første inntrykk. Først og fremst at alle var ganske godt trent. Det var Aram som kom igjen her med en skade, det var veldig leit, men utover det så ser det positivt ut. Nå skal vi teste de litt tøffere i morgen, og så får vi se om vi er like fornøyde da. Vi har jo et faste tester som vi kjører, en litt lengre løpstest noen ganger i året, og den lange testen kommer i morgen. Så gutter liker ikke den så godt, da, men da blir de helt i kjelleren. Og så følger vi opp med noen styrketester sånn, for å sjekke at den skadeforbyggende biten er der den skal. Og summa summarum så er testene like mye med tanke på nettopp det skadeforbyggende biten, at du er i fysisk shape til å spille god fotball. Ja. Og de som ikke er det, de skal forbli det ganske fort.